ro. Det var ikke plass hos de travle. Det var ikke plass til oss to. Når livet blir til, må det elskes, og elskes fordi det er til. Så vanskelig er det å la det få rom, få rom til å bli hva det vil. Som et lys fra Guds himmel, en engel fortalte meg alt, og jeg tok imot og var åpen. Jeg visste at nå var jeg kalt til bare å være noe der så. Hei alle sammen. Og hjertelig velkommen til julekonsert. Vi er veldig glade for å se at så mange har tatt turen hit i kveld. Så tusen takk for at akkurat du ville komme hit i kveld. Mitt navn Johanne, og dette Håkon. Vi har fått en ære av å være deres konferansierer. Og vi gleder oss til å lede gjennom dere gjennom denne konserten. Og temaet for konserten julefred. Og vi har nok alle sammen forskjellige erfaringer og definisjoner på hva både jul og fred er. For noen julen ribbe, for andre den pinnekjøtt. For noen julen tre nøtter til Askepott, for andre den reisen til julestjernen. Og fred vil for noen være en tur i skogen, mens det for andre en fredagskveld med Netflix og popcorn.
Ja, den här lista både hva jul og fred er, ulikhetene der, de er mange. Så vi må vel konkludere med at vi har ulike referanser av både hva jul og fred er. Men på tross av ulikhetene, så er tida inne nå for å lene seg tilbake og nyte konserten. Og før neste innslag kan vi gi en stor applaus til bandet vi har med i kveld. På tromme har vi han Håkon. På perkusjon har vi Stil. Vi har Mats på bass. Og på piano har vi Øystein. Sveinung på gitar. Og Robin på elgitar. Og koristen, det er Amanda. Bodil og Jonas. Og da skal vi få høre tre sanger fremført av Sindre Supellen, Amanda Kjølberg og Bodil Espik. Vær så god. Go.
Hvem har tent den stjernen som speglas i ditt øye? Hvem tok mørkret bort i hedersblikk, min kjære skatt? Hvem har flettet kronen av strå omkring din panna? Hvem har ført tre vise til vårt stall, min kjære skatt? Er du en av tusen små? Er du han de venter på? Du, mitt lilla barn, en engel i mitt navn. Er du jordens stolta skatt? Jag fått skeda din annat. Är det själva himlen som jag gungar i min fall? Och vem har väckt den rädslan som låt ditt hjärta gråta? Varför tar din hand så hårt ett grepp om mammas hår? Runt oss dansar skuggor, nu är ängeln borta. Han sa så mycket vackert, mycket mer än jag förstår. Är du en av tusen små? Sina dagar får bli till andras glädje. Giv att alla möter dig med kärlek, min lovord. Aldrig ska jag glömma de ord som jag fick höra. Vad som än oss händer vill de ge.
Mitt hjerte alltid vanker i Jesu føderom. Der samles mine tanker som i en hovedsol. Når det juletid, da får vi tid. Ja, det kanskje litt stress og sånn før selve juletida med innkjøp og dill og dall, men i selve jula, da har vi ro og fred til å lene oss tilbake i stolen og bare nyte roa. Vi skulle i hvert fall ofte ønske det var sånn. Fordi at for mange av oss så er juletida kanskje den tida vi minst kjennetegner med fred i det hele tatt. Så hvorfor akkurat dette ordet julefred? Å sette seg ned i godstolen med noe skikkelig godt å knaske på, og bare kjenne på roen. Kjenne på denne julefreden som alle prater som om. Men er det virkelig slik for de fleste av oss? For listen over alle ting vi må gjøre, og alt som opptar oss, blir for mange lengre og lengre for hvert år. Og for ikke å snakke om alle familiebesøk, som vi alle har ulike erfaring med, og nervøsiteten og spenningen om ribba blir like god og sprø som den å svige mot laget hvert år. Ja, det mye forskjellig.
Men vi kan påstå det at juletida vekker enten opp en følelse av takknemlighet for familie, eller kanskje et savn etter familie for alle. Så det skulle vel ikke forundre oss om vi mennesker egentlig var skapt til å være sammen med noen. Ta vel imot de tre neste sangerne, Marit Gabriella Fosseli, Solveig Tokheim og Markus Joshua. Careful what you say, this time of year tends to deepen me. And have a little decency and let me cry in peace. But there's a place where I erase the challenges I've been through, where I know every corner, every street, name all by heart. And so it is a part of my courageous plan to leave with a broken heart tucked away under my sleeve. I wanna go home for Christmas, let me go home this year. I wanna go home for Christmas, let me go home. Tomorrow, 'cause we act more like strangers for each day that I am here. But I have people close to me who never will disturb me, who reminds me frequently what I was like as a child. And so it is a part of my courageous plan to leave with a broken heart tucked away under my sleeve. I wanna go home for Christmas, let me go home this year. I wanna go home for Christmas, let me go home this year. I wanna choose to love me, but I can tell you where I'm from and who loved me to life. And so it is a part of my courageous plan to leave with a broken heart tucked away under my
yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be far away. Here we are as in olden days. Together, if the fate allows, and hang a shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Years we all will be together if the fate allows. Hang a shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now.
Tusen takk. Ja, for noen av oss jul glede, fred, knyttet til håp, gode minner og forventninger. Mens for noen andre av oss, så kan jula også bringe frem vonde minner. Ensomhet, savn og kanskje en opplevelse av å ikke få det her med jul helt til. Så jula for noen akkurat sånn som de skulle ønske det. Og for andre så ble det ikke helt sånn. I sangen Have Yourself a Merry Little Christmas synges det La våre problemer være milevis unna. Kanskje dette litt lettere sunget enn gjort. Men det hadde jo vært utrolig godt å kunne sette problemer og bekymringer litt på pause akkurat nå i juletiden. Friskt alternativ til kriminalitet. Et friskt alternativ til isolasjon. Et friskt alternativ til ensomhet. Et friskt alternativ til dårlig nettverk. Et friskt alternativ til dårlig helse. Et godt ettervern for oss vanskeligstilte. Et friskt alternativ til rus. Friskt alternativ er et tilbud som redder liv. Ja, nå står jeg her med tre flotte karer, Jostein, Svein Magne og Adil. Og Jostein, du en av lederne for Friskt Alternativ. Og kan du bare si hva det for noe, og hvordan det hele startet? Ja, Friskt Alternativ, vi da et alternativ til rus og til vanskeligstilte som har lyst å endre livet sitt. Startet i 2007, begynte egentlig med telefon fra Trondheim, at hun ville bli med å spille NM i gatefotball. Vi samlet sammen 6 stykker og tok nattoget og buss til Trondheim. Og det opplevelsen våre spillere fikk der, og jeg fikk, gjorde at det her må vi satse videre på. De ble tatt imot som, og sett på som vanlige mennesker, og de husker opplevelsen med å spille fotball som helt vanlige personer, og rett og slett glemme at de var rusavhengige. Kom tilbake igjen og lyst til å hjelpe andre som er i samme situasjon som de, til å komme ut av rusen. Så har det bare ballet på seg med NM og VM og mange. Vi er mange innom vårt tilbud nå. Og hvorfor ønsket du å begynne å jobbe med akkurat dette? Jeg jobber på et behandlingssenter og så at det er godt å snakke og alt det der, men aktivitet, det er boling i ekte forstand, i sosial ferdighetstrening. Så da tenkte vi må ha mer enn snakking, og da tenkte vi fotball som jeg litt interessert i, og så begynte vi etter hvert med sykling og media som skal få høre litt mer om. Så det her er med å redde liv
i William Booths ånd. Så bra. Og vi har jo også med oss Sven Magne og Adil, som benytter seg av dette tilbudet. Og hvordan kom dere i kontakt med Friskt Alternativ? Jeg kom i kontakt med Friskt Alternativ når jeg måtte inn i behandling selv. Jeg har rust meg i ganske mange år. Og så begynte jeg å være med og sykle og være med på mediegrupper. Og hva med deg, Adil? Hvordan kom du i kontakt? Ja, jeg kjente en fyr som tok meg med på fotball for første gang. Jeg likte fotball, så det var, ja, det var begynnelsen da. Jeg rustet meg hver dag i mange år. Bare så satt hjemme og ikke gjorde noe ting. Så det var, ja, fra første dag så ja, følte jeg at det var det jeg hadde lyst til å gjøre da. Bruker mye tid på. Og hva har det betydd for dere å få lov til å være med på denne fritidsordningen? Det betydde veldig mye for min del. Fra å ikke gjøre noen ting til å spille fotball, fra det så fant jeg ut at jeg kan gå behandling og få hjelp til min problem da. Og så fikk jeg være med på mye kjekt. Det er ikke bare å springe. Det skjer mye. Du vokser mye sosialt. Sant? Du får mange gode venner. Så får jeg muligheten å reise ja, til utlandet, spille VM. Etter hvert så fikk jeg muligheten til ja, å utvikle meg. Da. Det er ikke alltid kjekt bare å springe til en ball. Men så fikk jeg ja, mulighet til å domme VM. I Skottland foran mange folk, og det er det jeg aldri trodde. Adil er Norges første offisielle HVC-dommer i gatefotball. Bare som det er sagt. Takk. Ja, Sven Magne. Ja, for meg så har det betydd at jeg har... Altså når du blir rusfri, så skal du forandre på en ting, og det er alt. Absolutt alt. Da skal du få nytt nettverk, sånn, altså du skal få nye hobbyer, altså ting å holde på med. Så for meg så har det betydd nettverk, det har betydd fysisk aktivitet, det har blitt et par hundre mil i år på sykkel. Og det har betydd, fikk jeg litt sånn jernteppe, så de sier, fysisk aktivitet og nettverk og ja... Det er vel det det har betydd. Ja, det er veldig fint. Og jeg vil bare takke dere for at dere ville dele med oss. Og jeg tenker at vi gir dem en stor applaus for noen menn. Og vi som står bak dette arrangementet ønsker å være med å støtte dette tilbudet. Og derfor kan de av dere som har mulighet og kjenner at dere har lyst til å gi en pengegave til dette prosjektet, kan gjøre dette gjennom følgende hjelpemidler. Vips, bankterminal eller cash, som da vil skje bakerst i salen etter konserten. Men nå skal vi ha to sangerslag med Elise Kulleseid, og Julianne Lepsø og Jonas Knudsen. Scenen er deres. Første, andre, siste. For mange bare en av mange. For andre er det ingenting. Til og med på steder vi aldri ser.
der ingen tror på mirakler mer, der de som bør få alt de ønsker seg og mer. Men hva hadde skjedd? Hadde noen brutt seg? Hvis det var meg som ikke hadde en å feire sammen med. Jeg ville ønsket jeg hadde trodd og håpet på at noen skulle ringe eller kommet og banket på. Hvis det var meg åt
gitt oss gav. O helga natt, du frälsning åt oss krossat våra tunga bojor, vår jord är fri, himlen öppen nu är. Ut i en slav du ser en älskad broder, och ser din ovän ska bli dig så kär. Himlen bragte frälsaren oss friden, för oss han steg i sin stilla grav. Folk fall neder, ohälsa glatt till frihet. Seg selv om julen gir noe mer enn tradisjoner, erfaringer og fine ord. Finnes det en fred i hjertet som ikke er avhengig av en fredfull verden, livssituasjon og omstendigheter rundt deg? På tross av alle våre ulike opplevelser med jul, er det én ting som likevel er felles, og det er jo grunnen til at vi faktisk feirer jul. Ja, at denne babyen som ble født i en stall, i en krybbe for 2000 år siden, skulle få så mye å si for verden. Enten vi snakker av historisk betydning, eller for ens egen tro og håp og fred i eget liv. Men at det har hatt betydning, det er ingen uenig om. Og da skal vi få høre Malene Skulstad, Therese Sundvold og Marie Mjelstad på de neste tre sangene. Vær så god. Jeg snublet omkring i svarteste natten. Da tente du stjernen med lys ifra deg. Jeg følte meg ensom og tom og forlatt, da du viste du tenkte på meg. Jeg hutret og frøs da du ga meg din varme. Du så vel at jorden var naken og kald. Du lengtet til meg, og du sendte meg barnet. Viste meg vei til en stall. Himmel på jord, en nåde så stor. Jeg er ikke alene her, jeg bor.
did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you delivered will soon deliver you. Mary, did you know? Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy would calm a storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? When you kiss your little baby, you kiss the face of God. Mary, did you know?
pure life. Vi nærmer oss nå en ende på denne fantastiske kvelden. Og det har virkelig vært en sann glede fra vår side. Så vi håper at dere har hatt det like trivelig som vi har hatt det. Og vi håper at dere kan gå inn mot årets juletid med en følelse av julefred. Takk til dere som har vært i band, og sunget og teknikere, dere som har rigget, og dere som har hjulpet til eller kommer til å hjelpe til på den ene eller andre måten for å lage denne kvelden. Og tusen, tusen takk til alle dere som kom hit i kveld og gjorde denne kvelden til akkurat det den ble. Med det så vil vi si takk for oss. Og helt til slutt skal vi høre en sang med Julianne Lepsø og Jonas Knudsen. Takk for oss. Han växte upp och blev en man som gick runt och gjorde gott. Han sa den fångna och betryckte jag fri. De lamma gick, de blinda såg, den som var döv i liv igen. Han är Messias, ja han är Guds egen son.
men i dag kan også du få möta denna man. Han har lovat de som söker hittar fram. Det gäller mig, det gäller dig. Du kan få bli ett barn till Gud. När du bekänner, om du tror och tar i mig. Da har vi bare lyst til å si en stor, stor, stor takk for at vi har fått lov til å få være her sammen med alle dere. Takk til tekniker Fredrik Angelsen og Ole Gunnarsen, lystekniker og lydtekniker, og Hanne Fyllesvold på grafikk. Og takk, Imi, for at dere gjorde det mulig for oss å gjennomføre det her i denne salen her, så vi kunne få plass til så mange som mulig. Så vil jeg at, ja, her er dere jo. Så vil jeg bare takke bandet med innsats og planlegging og krefter og alt som i eksamenstid. Dere har stått på som helter og gjort alt frivillig. Tusen takk. Så vil vi bare si en siste tusen takk. Ønsker dere beste av det beste.